Hei sånn, jeg heter Nils Forhen, og kommer fra Heim kommune. Jeg stiller til valg til Senterpartiet, for jeg ønsker at vi skal opprettholde gode tjenester rundt omkring i hele landet. Og så er jeg imot nye vindmøller i urørt norsk natur. Godt valg, vi skal ta godt vare på stemmen din.